Det er midt på natten. Noen står ved sengen din. Barnet ditt har våt seng igjen. Hun er trist fordi hun har så lyst til å overnatte med vennene sine. 15% av alle barn mellom 5 og 12 år har problemer med sengeveting. Noe som betyr at de tisser i sengen en eller flere ganger i uken. Dette kan du gjøre noe med. Roger truser ser ut som vanlige truser, men har en hemmelighet. Inne i bomullstoffet er det sydd inn tynne sensortråder. Disse trådene er koblet til en sender som klipses fast i trusekanten. Når trådene blir våte, gir senderen beskjed til alarmen. Sengevetingalarmen avgir da signal. Rogers sengevetingalarm har 8 ulike lydsignal og justerbart volum. Løsningen er en Roger sengevetingalarm. Den hjelper barnet ditt med å våkne når hun eller han holder på å tisse på seg. Alarmen legges utenfor barnets rekkevidde, så barnet må gå ut av sengen for å slå den av. Deretter kan hun gå på toalettet og tisse ut resten. En vanlig behandling tar ofte mellom 3 og 4 måneder. Barnet øver seg i denne perioden på å våkne opp i tide, og gå på toalettet selv. For barn som sover tungt, anbefaler vi å koble en vibrasjonsboks til alarmen. Forebygg søvnløse netter og mye sengetøyvask. Start sengevetingbehandlingen med Roger.